Så det er jo en helt genial løsning, som jeg er veldig glad for at Wilmer kom opp med. Og vi merker jo veldig godt at det frigjør, på den ene siden frigjør tid, og på den andre siden sikrer at vi faktisk rakk å ha frivillige. Og da det nå er avklart hvilken dag, hvilken tid vi syns det passer å få inn frivillige i de avdelingene der vi har aktivitetsplan, gjør at det faktisk, altså vi har jo økt aktiviteten veldig med å bruke aktivitetsplan. Så nå er det liksom ikke noe valg, holdt jeg på å si. Nå kommer det frivillige, og det er vi holder jula i gang. Vi slipper disse her, ja, men akkurat nå må vi bare sette det på pause, fordi at det er ingen som har tid. Vi har tid til å ta imot og si hei, velkommen, vær så god, kom inn. Her skal vi være. Det er folk til. Men veldig viktig å gjøre en grundig jobb i forhold til når det passer best, og å reklamere, holdt jeg på å si, for alle ansatte, at hvorfor gjør vi dette her? Det er ikke fordi at det er en litt sånn festlig ting, det er faktisk en viktig del av miljøterapien vi driver med, og en veldig stor hjelp til at vi kan gjøre bedre miljøterapi i avdelingen vår. Så det tror jeg er veldig, veldig viktig å ha fokus på når man skal begynne med aktivitetsplanen. Jeg har jo samarbeidet med Wilmer i mange år, så jeg har på en måte sett utviklingen og sett den innovasjonsgnisten som er i Wilmer. Så jeg synes det er veldig, veldig artig å samarbeide, og det er stadig noe nytt som kommer. En liten vridning, pluss at de er veldig mottakelige for innspill. Jeg er jo til de som det hender kommer med det, og det er litt sånn hvis jeg ser at ja, men det hadde vært enda bedre hvis de la inn en funksjon som var sånn og sånn. Jo, men det har vi ikke tenkt på, det prøver vi, ja. Og det synes jeg er veldig, veldig positivt.